Ok, så nå da skal vi prøve å gjøre en av de bilene sånn at den blir styrt av datamaskinen, eller av Roblox da. Og måten man gjør det på jo enten ved raytracing, eller egentlig den enkleste metoden, at den følger sånne waypoints langs banen her. Og det har jeg trent litt på, så det kan jeg litt om. Så vi lager da en og en prikk bort igjen her, sant, som den skal følge, og så gir vi hver prikk et nummer fra 1 og oppover. Så jeg kan trykke på part der, og så kan jeg ta cylinder. Den er jeg egentlig litt glad i. Så hvis jeg flytter den inn i banen der, vi ser hvordan det ser ut på litt nærmere. Hvis du klikker på den og trykker på F, så får du den nært. Og det der kan jo være et greit første waypoint. Så de foreslår at du kaller for waypoint 1, waypoint 2, men jeg kaller den bare for V1, den der. Og så er det jo bare å duplisere den med Ctrl D, og så flytter den bortover her. Sånn at den da, så må du passe på at hver gang du flytter, så må du også endre navnet på den greia. Point 3 da. Ikke sikkert du trenger å gjøre det så detaljert som meg. Så jeg skrur av opptaket her, og så bare viser resultatet når jeg har gått rundt hele. Ja, til nå har jeg fått plassert 6 waypoints. For meg så går det greit bare å flytte dem sånn her. Så når du holder på sånn her og skal kopiere deg waypointsene, så kan det være lurt å trykke på F. Så zoome ut med musa hver gang du lager et nytt punkt. Kontroll D der. Etter V7. Det er veldig viktig for de navnene, fordi det skriptet som skal puttes inn etterpå for å følge de der punktene. Det er... Ja, nå glemte jeg å kalle det for V8. Det er det som brukes for å få bilen til å gå fra punkt til punkt. F1. Ctrl D. Flytt. V9. Og nå når vi kommer til V9, så vil jo neste være V10. Jeg tror Roblox klarer det. Jeg tror ikke det er nødvendig å skrive W0102 og så videre, men det vil vise. Ctrl D, og så flytt. Nå får V10. Og så tar vi en pause på video. Ja, nå har jeg lagd V10 og så V11, og da ser du at det blir ganske forvirrende her hvis det skal mange sånne. Så jeg tror bare rename de her til 0102 og så videre. For ellers så vil det jeg ser der ikke stemme med... Du forstår. Så her kan du se de hvite prikkene her som er en står inntil den gule bilen og så videre. Så det er litt forskjellig avstand. Du kan jo flytte på de her etter hvert. Men det man nå bruker å gjøre når man lager sånne waypoints, det er å putte dem opp i en mappe. Sånn at man har dem for seg selv i stedet for at de står og forstyrrer det andre vi har her i workspace. Så det jeg gjør nå, det er å merke den der, og så tar jeg og holder inne shift på tastaturet, og så trykker jeg nedover sånn. Til jeg får med alle waypointsene, og jeg hadde 17 stykker. Så jeg trykker meg lenger ned, så kan jeg bare trykke opp igjen. Så når du har merket alle de der, sånn at det blir blått, så kan du ta Group as Folder. Og den folderen kan vi kalle for points. Sånn. Da har vi tegnet de waypoints. Du kan jo flytte på dem siden, men vi har laget dem ferdig nå. Så foreløpig kan du se dem, men vi er nødt til å gjøre en del mer med dem for at vi skal kunne bruke dem i skriptet på bilene.